Havet har bestandig vært viktig for oss I Norge. Og fisken viktig for livet langs kysten. I dag består fiskerisektoren av en moderne fiskeflåte, og nye løsninger skal gjøre oss enda bedre. For I fremtiden vil nye teknologiske løsninger, basert på kunstig intelligens, skannere, sensorer og det som vi ikke har funnet opp enda, hjelpe oss med å automatisk artsbestemme, mål og registrere hver eneste fisk som tas ombord I båten. Alt det her mens det blir mindre rapportering for fiskeren. Informasjon om fangstsammensetning, posisjon, temperatur og til og med kjønnet til krabba kan digitalt deles mellom aktører I næringen. Men vi utvikler ikke bare de teknologiske løsningene for at vi som på havet skal få mindre å gjøre. Vi tror at nye løsninger vil gi oss bedre kunnskap, mer nøyaktig data, og at det igjen gjør det lettere å dokumentere en bærekraftig næring for fremtidens forbrukere. For dem kommer til å spørre seg hvor han fisken fanget, når den fanget, og ikke minst om den fisket på skikkelig vis. Og da kan vi som fiskerinasjon slå oss på brøstet og si at vi fisket med god samvittighet, at vi tar ansvar for miljøet og ressursene som vi beskatter. Vi får mer kontroll med mindre kontroll.